Akkurat nå står vi på Donnerska torget. Rett bak meg her det desidert nummer 1 hotell i byen, Klærn Hotel Visby. Vi her fordi det Andalsveckan. Største politiske, næringsliv, sivilsamfunnet. Her møtes alle for å diskutere og snakke om ikke bare Sveriges fremtid, men også Nordens fremtid. Gleder meg enormt, skal være med på veldig mye spennende seminarer, og ikke minst så har vi også et stort mingel i morgen. Visby jo på verdens UNESCO-liste over byer som skal bevares. Simen, dette tror du ikke. Hvor mange kirker tror du her? Altså innenfor murene her. 17. 17? Ja, du var nesten riktig. Det over 70. Det sjukt. Og du har store kirker, så har du bitte små kirker. Dette liksom middelalderbyen, og den bevart. Og veldig mange av byggene, inklusiv deler av hotellet, fra 1600-tallet. 1600-tallet. Har spa i kjelleren. Og så ligger det jo helt magisk til. Og Gotland som destinasjon, det jo noe som alle må få med seg en gang i livet. Altså dette noen av de morsomste dagene på hele året. Og jeg mener også noen av de viktigste dagene. Og jeg gleder meg også som en unge, og ikke minst sola skinner. Altså det blir ikke bedre enn det her. Rett bak meg her har du Hobo, som gjør en av sine outdoor activities. Superkult! Her serverer de både frokost og mingel med mat og drikke. Når vi ferdig her, så går turen litt ned gata til nok et konsept jeg involvert i. Søppel! Også en gigantsuksess her på Gotland. Episk omgivelse. Og i morgen braker løs med flere spennende seminarer, og ikke minst det store minglet. Vi venter nesten 1000 mennesker, 25 grader, ikke en sky på himmelen. Ren magi! Sammen med Stockholm Handelskammer. Dette blir kraft! Varmt välkomna till Strawberries och Stockholms Handelskammares förmiddagsmingel. Mår ni bra? Ja! Det om jag får säga det själv, Petter, eller håller du med? Är det inte en briljant idé att ha ett förmiddagsmingel, eller hur? Jo. Alltså flera skulle haft förmiddagsmingel med bubbel. Det står säkert någon här som har hört om The American Dream. Den var kört för länge sen. Det är kun en dröm som lever i världen. Det är The Nordic Dream. Det är de bästa bärarna i byn. Ja, Kenneth. Vad ska vi nå? Det ska vi ner till Tech Arena. Träffa ÖB. Vad är ÖB? Nej, det är överbefälhavaren. Försvarschefen. Ja, ja. Du vet vad jag tänkte på? Jag borde kanske ha haft med mig någon som är lite mer sån army. Army. Jag har det. Nej, inte så army den pratar han där. Nej. Alltså, har du sett hur du går klädd? Nej. Jag tycker du är dritig. Du tycker det är kul då? Väldigt kul. Oj. Men den t-shirten där är inte ny. Den är ganska ny. Är det? Ja. Mina damer och herrar, Norges bästa jordgubbsförsäljare 1974. Petter Stordalen!
kjære alle sammen, for meg har livet aldri vært enten eller. Det samme gjelder for Almedalen. Almedalen er ikke rosévin, aperol og fest. Det handler fremfor alt om mennesker. Kraften hos den enskilde. Superkraften når ulikheter møtes. Ok, Peter. Hvordan var dette? Jo, jeg synes dette gikk ganske bra. Bra respons fra publikum og... Folk koser seg. Ja, det var veldig topp stemning og applaus og... Bra applaus i affæren. Nei, altså, man må... Altså, ta de applausene man får. Nå skal vi til det beste restauranten på Gotland når det gjelder stemning, mat, mennesker. Supper. Det er stedet. Supper, min favoritt på hele jævla øen. Ok. Ja, Kenneth, han vil bare ikke vise at han er litt bakis i dag. Nei, jeg er ikke bakis. Du er lite bakis. Nei, nei, nei. Ja, men du drakk jo tequila i går, eller juksa du? Nei, jeg drakk ingen tequila. Jo, jeg drakk så her mye. Ja, hvor ble de alle tequilaene jeg kjøpte deg i dag? Jeg spiller dem i vattenglaset. Spilte du de ut? Ja, ja. Men Petter, drakk du tequila? Dum spørsmål. Nå er det fredag. Nå er det fredag. Og lærdommen er, man bør gå tidligere til sengs. Drikke mer vann, for da blir fredagen mye bedre. I dag blir det bokstavlig talt lang fredag, men vi er i gang, og vi har masse energi. Og nå skal vi debattere svensk økonomi. Når du er 60 år, Simon, så tror jeg helt oppriktig ikke det er sunt å leve det livet jeg lever. Da var Andalsuka over. Beste Andalsuka noensinne. Fantastisk engasjement, seminarer og et mingel i går som går inn i historien som et av de største og morsomste minglene i Andalens historie. Nå er det bare noen små ting vi skal gjøre før turen går til ferie og sol i Blindheim. God sommer!